Radio Borgen Freestyle med Kornik, Lali og Charlie. Yes, sir. Samme var EP ute 24. mai. Skjønte du? Vi ses på Dunk 31. mai. Skjønte du? Purna. Jeg skjønte det. Aldri prøvd å skape rot eller mistro. Har ikke sett meg med noen kniv eller pjum. Prøv å skape relasjoner som har fast ro. Tidlig bygger brue, men for mye blir til null gjort. Om du fatter hva jeg mener, mange mener litt for mye mener. Skjønner du? På en egen greie med et mål som simpelt skaper shit du kjenner. Ikke alt som er for oss. Ikke alt som er like hatt. Ikke alt som er titi. Bare en kan ha alt. Sold stil for en hver pris. Vi har moves for det blakk. Aldri sen, vi er på ti. Vinner håret på topp. Bow. Tomme fjes. Styrer blankt ned i skjermen i søken på livsklist. Ta noe shake litt ass. Jeg scroller langt. Ikke si du bortkastet min tid. Smash eller pass. Det er vi spørsmålet. Har sett noen døtre bli nasty. Litt fame her og der. Skap en tørste man ikke får slukka i min siri. Oppmerksomhet please. Jeg hører vrælig fra alle kanter. Ta noe heller og bort en utløpsbillett med familien til Alicante. Ikke like verdi. Nei. Det er ikke fair play. Stian du vanker. Den moralpreken læreren fortalte har null substans i et kompetativt marked. Livet det går opp og ned, men du kjenner mitt motto, man. I mitt hod er vi åtte menn, skriver med samme pen. Kjører på som i Formel 1. Du vet at jeg har Formel 1. Baby har finne formel, ey. Du vet at jeg har Formel 1. Kornikken på mikken med det sykeste lyrikken. 4-3-3, vi har sykeste taktikken. Kornik, Charlie, Lali, ærlig, stilen farlig. Kornik, Charlie, Lali, cancel meg som Stalin. Takk for oss, Jager.